Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på kanalen min. I dag skal jeg vise dere hvordan jeg lager april-setupet mitt, men aller først har jeg tenkt å vise dere hvilke produkter jeg bruker gjennom videoen. Som dere ser, så kommer jeg til å bruke min Tombow brush pens, sorte penner fra Stettler, en limting, en lineal, akvarellmaling, 2 brushpenner fra Panduro-settet mitt, og akvarellark. Og i tillegg så bruker jeg også et bilde av en blå himmel som jeg bare har skrevet ut. En link til dette bildet ligger nede i beskrivelsen, fordi jeg glemte å ta den med i denne delen av videoen. Aller først skal jeg bare vise dere en liten flip-through av hvordan setupet mitt endte opp med å se ut, fordi jeg fikk jo ikke vist dere alle sidene i forrige video. Så nå får dere også da en mulighet til å se hvordan alle ukesidene mine endte opp med å se ut. Før jeg starter så må jeg bare si at det her bare er det generelle setupet jeg har i april. For vanligvis så lager jeg også et par andre sider i en annen bok, som jeg da poster bilder av på Instagram-brukeren min. Og hvis dere er interessert i å se disse og kanskje få litt inspirasjon til andre sider dere kan ha med utenom det originale setupet som jeg viser dere her, så burde dere også følge meg på Instagram. Og da kan vi vel egentlig bare starte på selve setupet. Så det temaet jeg valgte å ha i april er da varmluftballonger, og det er nettopp derfor jeg har skrevet ut et bilde av en himmel som jeg tenker å ha i bakgrunnen på forsiden min. Og vanligvis så pleier jeg å tegne direkte inn i boka mi, men det skal jeg ikke gjøre i dette setupet, fordi jeg har planer om å tegne en ballong på et akvarellark, klippe den ut, og så lime den over denne blå forsiden. Så i hvert fall på de første sidene av dette setupet så kommer det til å bli veldig mye klipping og liming i stedet for tegning og fargelegging. Og som dere ser så har jeg også laget et par kladder nederst på arket, hvor jeg rett og slett bare prøver ut hvilke farger jeg har lyst til å bruke på ballongen min. Og det jeg fant ut var at den rosa ballongen ble finest, så derfor kommer jeg til å bruke den rosa fargen min til å fargelegge den store ballongen også. Og bare for å få det helt klart, så er ikke jeg noen mester på å bruke akvarellmaling, så det kan godt hende at jeg gjør det her veldig feil. Så hvis det er noen her som er ekstremt flinke til det her, og ser på det jeg gjør, og bare skriker innvendig fordi det er så forferdelig å se på, så beklager jeg virkelig. Men selv om jeg sannsynligvis ikke gjør det her på riktig måte, så er uansett det viktigste at resultatet skal bli bra. Så jeg bare satser på at det blir sånn som jeg har sett for meg. Og i stedet for å drive og klippe ut de små firkantene mellom tauene, som hadde blitt veldig komplisert, så valgte jeg å male disse åpningene blå i et forsøk på å prøve å få dem til å matche bakgrunnen, slik at jeg slipper å klippe dem ut. Når jeg er ferdig med å male ballongen, så bare river jeg ut akvarellarket og begynner å klippe ut ballongen. Og deretter bruker jeg en limting til å lime ballongen på den blå bakgrunnen. Men dere kan selvfølgelig også bruke en vanlig limstift til å gjøre det her. Jeg ser også nå at overskriften min er ganske svak i forhold til bakgrunnen, så jeg velger å gå over den en gang til med den svarte tusjen min. Og så gjør jeg noe som jeg er litt usikker på om kommer til å bli bra eller ikke, fordi jeg bestemmer meg for å risse inn disse skyene som er en del av bakgrunnen. Rett og slett fordi jeg synes den var litt kjedelig sånn som den ser ut nå. Og dere som kjenner meg vet at jeg ikke klarer å la en side være uten detaljer. Men jeg synes selvvis ikke at resultatet ble så ille. Så da kan jeg gå over til å lage kalendersidene mine uten å føle at jeg ødela forsiden min. På disse sidene har jeg lyst til å ha en blå bakgrunn akkurat som på forsiden, men i stedet for å dekke hele siden med blått papir, så skal jeg lage en slags ramme rundt selve kalenderen i stedet, med det samme papiret som jeg brukte på forsiden. Og måten jeg gjør det her på er da ved å skisse opp en kalender på de blå sidene, som jeg da klipper ut slik at jeg har en blå ramme som jeg kan lime inn i boka mi. Og grunnen til at jeg har lyst til å ha en ramme rundt i stedet for å dekke hele sidene, er fordi jeg synes det er enklere å skrive inn ting jeg skal gjøre sånn på det papiret som er i boka, i stedet for å skrive dette på det blå papiret. Men det å skulle lime det papiret her inn i boka på riktig måte, det var visst litt vanskeligere enn det jeg hadde sett for meg når jeg startet med det her, fordi som dere kan se, så klarer jeg å lime inn feil veldig mange ganger, noe som fører til at jeg må rive arket ut av boka. Men likevel klarte jeg det heldigvis til slutt. Og så tegner jeg opp selve kalenderen inni ramma, og måten jeg tegner opp den her på er på samme måte som i alle mine andre videoer, og det er da ved å lage ruter som er 3 x 3 cm store. Etter dette skriver jeg inn tallene i kalenderen og begynner å skrive opp overskriften min.
Og så lager jeg goalsboxen min på samme måte som alltid. Og grunnen til at jeg velger å ikke forklare det her så veldig detaljert i denne videoen her, er fordi jeg har gjort det i begge mine forrige videoer på nøyaktig samme måte, sånn cirka. Så hvis du har sett de forrige videoene mine, så vet du allerede hvordan man gjør det. Så hvis du har lyst på en mer detaljert forklaring på noe av det jeg gjør i denne videoen, utenom det med akvarellark og liming av papir, så burde du helt klart sjekke ut februar- og mars-videoene mine. Det er jo påske i april, så jeg følte på en måte jeg trengte å bruke litt gulfarger, men samtidig så føler jeg ikke at det matcher helt til den blå bakgrunnen. Likevel så ser dere jo at jeg endte opp med å prøve meg på gul likevel. Det valget der angrer jeg litt på, men det er ikke så veldig mye jeg kan gjøre med det nå, så det får bare bli sånn. Og det ga meg da enda et problem, fordi hvilken farge skal jeg bruke sammen med gul utenom oransje? Og jeg kunne selvfølgelig gått for oransje og gul, men jeg tenkte ikke på at det faktisk kunne blitt et bra resultat, så jeg valgte lysrosa i stedet. Og bare for å vise dere litt hvordan det kommer til å se ut når jeg begynner å fylle ut dagene, så bestemmer jeg meg for å fylle ut 1. april, selv om jeg er i slutten av mars når jeg filmer denne videoen. Og for å fargelegge utropstegnet i denne kalenderen, så bruker jeg en oransje farge. Siden jeg ble så fornøyd med de skyene jeg lagde på forsiden, så bestemmer jeg meg for å gjøre det samme her, og jeg velger også å tegne opp et par luftballonger rundt på siden. På grunn av den blå bakgrunnen så var det litt vanskelig å fargelegge luftballongene på den måten jeg hadde lyst til, og det gjorde egentlig at jeg ikke ble så veldig fornøyd med denne siden, men det får bare være, for nå skal vi fortsette på mood-trackeren min. Og som dere ser så har jeg igjen tatt fram det blå arket mitt, og dette er ikke for å lage en bakgrunn, heldigvis, men for å lage en overskrift. Og måten jeg har tenkt å gjøre det på er å klippe ut små firkanter av dette arket som jeg skriver mood inn i, og så limer jeg dem på toppen av siden. Deretter skriver jeg inn alle tallene fra 1 til 30, og siden det hadde tatt kjempelang tid hvis jeg skulle tegne opp 30 små luftballonger, så bestemmer jeg meg i stedet for å tegne opp skyer. Og selv om det går litt utenfor dette luftballongtemaet, så føler jeg at det er greit siden det fortsatt matcher den blå bakgrunnen som jeg kommer til å bruke gjennom hele setupet. Så jeg tenker at det er en bedre løsning enn å bruke kjempelang tid på å tegne opp mange luftballonger. Jeg hadde for så vidt ikke hatt plass til å tegne opp 30 luftballonger på denne siden heller, så da måtte mood-trackeren min gått over 2 sider, og det er jeg ikke så veldig gira på. Og mooden jeg velger å tracke er som alltid helt ok, trøtt, sliten, moody, trist og glad. Jeg følte at det ble veldig tomt mellom de ulike moodene mine, så jeg bestemmer meg for å tegne opp en luftballong her nede, og det gjør jo også da at jeg på en måte redder denne siden slik at den fortsatt er en del av temaet. Og de fargene dere ser på skjermen nå er jo selvfølgelig de fargene jeg har tenkt å bruke når jeg fyller ut humøret mitt i løpet av måneden, og dette gjør jeg da ved å fargelegge for eksempel 1. april i rosa hvis jeg føler meg glad, blå hvis jeg føler meg trist, og så videre. Og så tar jeg 2 rosa farger og fargelegger den luftballongen som jeg tegnet nederst på siden. Og der vil jeg si meg ferdig med mood-trackeren min, og vi kan gå over på habit-trackeren. Jeg lager overskriften på denne siden på samme måte som jeg lagde mood-tracker-overskriften min. Og jeg klarer å glemme at det er 5 bokstaver i habit, så jeg tegner bare opp 4 firkanter. Så hvis du lager det samme settet hos meg, så husk å lage 5 firkanter og ikke 4. Og når jeg er ferdig med det, så begynner jeg å tegne opp selve trackeren min. Og det hadde jeg egentlig tenkt å gjøre på en helt annen måte da jeg drev og planla dette setupet, men det glemte jeg når jeg filmet, så det ble en vanlig kjedelig tracker i stedet. Og vanligvis på habit-tracker-sidene mine så pleier jeg egentlig ikke å ha så veldig mange detaljer, overraskende nok, men på denne siden så fikk jeg lyst til å lage et par luftballonger, så det er det jeg driver med nå. Og som vanlig så lager jeg vannrette streker nedover med 1 cm mellomrom. Og det er altså da hvor mange vaner jeg velger å tracke som bestemmer hvor mange linjer jeg lager nedover. I tillegg så lager jeg også loddrette linjer nedover med 0,5 cm mellomrom, altså 0,5 cm per dag. Og så skriver jeg tallene fra 1 til 30. Jeg velger også å tracke de samme vannene som alltid, og disse vannene er da drikke vann, gå ut av huset, gå tur, ikke spise godteri, se på noe, jobbe med skole, poste på Insta, spille piano, snakke med noen og trene. Og så bruker jeg de 10 fargene dere ser på skjermen til å fylle ut hver vanne. Og så må jeg også fargelegge alle disse luftballongene, og dette gjør jeg ved å ta en mørk farge og en lysfarge av samme type farge, hvis det gjør mening, og fargelegger annenhver strek. Hvis du vil, så kan du selvfølgelig fargelegge hele ballongen i en farge. Men jeg personlig synes det blir en veldig fin effekt når man gjør det på denne måten, selv om jeg også for så vidt bruker samme farge på hele ballongen. Eneste forskjellen er jo at jeg har litt forskjellig lysstyrke på fargen, hvis man kan si det på den måten. Og som dere ser, så prøver jeg også å variere litt på hvilken farge jeg bruker på ballongene, sånn at ikke alle ballongene blir prikk like. Og så kom jeg også på at jeg glemte å skrive på nummer på fargene, så det er det jeg gjør nå. Og der vil jeg egentlig si meg ferdig med habit-trackeren min, og vi kan gå over på å lage spillelistesiden min.
Og det første jeg gjør på denne siden å lage overskriften, og som dere ser så går ikke det helt etter planen. Jeg liker den ikke i det hele tatt og prøver å fikse den ved å lime over et ark, og det fungerer egentlig kjempebra når det gjelder å fjerne feil og sånn. Men det hjelper ikke så veldig mye når jeg klarer å skrive det like sykt på nytt. Så da må jeg altså fikse det igjen, noe som gjør at jeg nesten ødelegger siden min. Men heldigvis så skjønner jeg til slutt hvordan jeg må skrive overskriften for at det skal bli sånn passe bra, og jeg ender opp med et helt OK resultat. Deretter så gjør jeg sånn på alle andre spillelistesider og skriver playlist øverst og lager noen spillelistedetaljer. Og så tegner jeg opp en liten luftballong her også. Og så tenkte jeg at jeg måtte ha litt variasjon på denne siden her, og jeg var ikke kreativ nok til å finne på et helt nytt setup, så da måtte jeg bare gjøre en liten justering. Og det jeg valgte da var at jeg skulle skrive inn favorittsangene mine i skyer i stedet for bokser den måneden her, så derfor tegner jeg opp 10 skyer. Jeg velger også å fargelegge luftballongen min lilla, og som vanlig så risser jeg inn disse boksene, eller i dette tilfellet skyene, med en rosa tusj. Og nå kom jeg på at jeg ikke har holdt det temaet jeg hadde i kalenderen slik som jeg pleier, altså fargetemaet mitt som var gult og rosa. Så derfor bestemmer jeg meg for at den streken som går gjennom skyene skal være gul. Og som dere sikkert så valgte jeg også å fargelegge playlist-skriften blå. Og der kan jeg si meg ferdig med spillesiden min, og vi kan da gå over på å lage ukesidene. Og som vanlig så kommer jeg også her bare til å vise dere en side, nettopp fordi at jeg ikke har laget noen flere sider til april enda. Og overskriften på denne siden lager jeg på samme måte som på Habit og Mood Tracker-sidene mine. Og også her glemmer jeg at det er 5 bokstaver, så jeg må igjen klippe ut en ekstra rute, slik som jeg måtte på Habit-trackeren min. Når jeg har limt inn disse rutene, så skriver jeg 1. til 5. april i en sky på siden. Og så skriver jeg opp onsdag 1, fordi den første dagen i april er en onsdag. Etter at jeg har gjort dette, så markerer jeg skriften onsdag og denne skyen jeg tegnet med en rosa farge. Og bare for å vise dere hvordan disse punktene under onsdag og alle andre dager kommer til å se ut, så tegner jeg opp et lite punkt under skriften og fargelegger den i gul. Og der kan jeg si meg ferdig med uke 1-siden min. Og vi er også da ferdig med hele setupet for april. Tusen hjertelig takk for at du så på hele denne videoen. Det betyr ekstremt mye for meg. Jeg håper virkelig at du likte setupet mitt, og at du likte videoen, og at du har lyst til å kommentere hva jeg bør gjøre bedre, hva du likte, hva du ikke likte. Jeg tar imot all tilbakemelding jeg kan gå. Jeg blir kjempeglad for alle som kommenterer. Jeg har også lagt til link til spilleliste, Instagram, bilder, utstyr og hele pakka nede i beskrivelsen. Så du kan sjekke ut alt sånt der nede. Og så håper jeg du har lyst til å følge med i min neste video også, og at du trykker på abonner-knappen.